Tommy, bortekamp i morgen. Rødde, vi på plass i Trondheim. Vi klare for i morgen? I morgen vi klare. Nå har vi i hvert fall gjort kroppen så klar vi kan etter bussturen, så skal vi gjøre siste forberedelsene klart til i morgen. Hva du forventer av motstanderen i morgen? Umulig å si. De har mistet mange spillere, og vi så hvordan de la seg når de møtte oss i første kampen. Det er vanskelig å si hvordan de kommer til å stille nå. Treningsuka i forkant av kampen, hvordan har den vært? Treningsuka har vært veldig bra. Det har vært intensitet og temperament, og folk har hatt lyst til å vise seg frem. Det har gitt gode resultater på trening, og tror vi skal se mye av det igjen i morgen. Forrige gang vi spilte borta og i Trondheim her, så gikk vi på tap. Årsverst prestasjonsmessig. Hva skal vi gjøre for å unngå et sånt tap i morgen og vinne kampen i stedet for? Vi skal gjøre det vi har blitt enige om i forkant. Vi må gjøre jobben vår, alle mann, ellers så går det gærent. Vi ser kamper der vi gjør det vi skal alle sammen, så er det vanskelig å ta oss.